Det gjør du på gang med at det tok litt tid, beklager. Jeg klar. Er du klar? Ja. Oi, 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 shit! Vi må ha en ny purkebil, for å si sånn. Han er, han er, han er nå tre ganger bedre enn forrige. Ja, vi hadde tre stykker, nå har vi en halv. Vi har hjul på han heller, i hvert fall. Ja, det er jo bra. Hva går det med Leo da? Leo, sikkert, han er sikkert til safe nå. Hvor har vi spawnet på det, PV? Ja, det var det. Bare prøv å holde deg utenfor PV. Litt mer høyre. Jeg må bare komme opp et sted. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Kommer vi videre? Ja, vi gjør det. Bare for å snudde denne bilen. Jeg må knuse alt. Ok, hvor er resten av veien? Under. Det er så bra det spillet her. Det er så jævlig bra. Åh, det her var flest, ja.